Da skal vi se litt på hvordan vi kan finne ut hvor mange kombinasjonsmuligheter vi har, når det er flere valgmuligheter vi skal sette sammen. Hvis vi skal kombinere flere valgmuligheter, så finner vi antallet kombinasjoner ved å gange sammen alle alternativene ved hvert valg. Jeg skal vise et lite eksempel på det her. En morgen da Kari skal kle på seg, så er hun usikker på hvilke klær hun skal bruke. Og hun kan velge mellom tre bukser, en rød, en blå eller en svart, og to gensere, en rød eller en grønn. Hvor mange ulike kombinasjonsmuligheter har Kari? Det kan vi finne ut ved å sette opp en oversikt over alle kombinasjonene. Hun kan velge rød bukse og rød genser, eller rød bukse og grønn genser. Eller hun kan velge blå bukse og rød genser, eller blå bukse og grønn genser. Og tilsvarende svart bukse og rød genser, eller svart bukse og grønn genser. Hvis vi teller opp alle mulighetene her, så ser vi at det blir 6 muligheter til sammen. Men det kan vi også regne ut. Vi hadde jo 3 bukser og 2 gensere. Og hvis vi da tar og ganger sammen de 3 valgmulighetene på bukse og de 2 valgmulighetene på genser, så ser vi at vi får 6 ulike kombinasjoner totalt.